Sett det siste punktum. Ja, og så sendte jeg det til forlaget. Med det samme? Ja, så klart. Du har så meget tillid til dig selv, at du tænker, at det er bare færdigt. Ja. Jo, men jeg visste, jeg skulle afslutte hele verket da, og da visste jeg at det må gjøres med en slags enorm emotionalitet da. Det må ende i noe som nesten har med liv og død å gjøre. Og da handler alt, og det ser jeg for meg som en slags sted nærmest, som man kan komme til. Og da har alt handlet om å prøve å komme til det stedet. Og det tror jeg at jeg lykkes med, for jeg satt 24 timer og skrev, og da blir man utmettet og trøtt. Og jeg satt og gråt mens jeg skrev og gråt, for det betyr alt på en måte, og så var jeg ferdig. Og så kunne jeg sende. Og så dro jeg helt. Så jeg har ikke sovet på veldig lenge. Fantastisk. Altså, Kim deroppe, kan du ikke skaffe en flaske champagne? Altså, vi skal have fejret det her, og et glas, og altså, det var da helt utroligt. Ja, det er det ikke, men det er veldig kul at være far, veldig fint at være far. Ja, men man får lyst til at spørge ligesom sportsjournalisterne. Hvordan har du det så lige nu? Jeg visste hvilken setning som skulle være den siste, det har visst i 3 år nå. Og jeg har sett frem til det hele tiden, når jeg skulle komme til det punktet. Og jeg måtte skrive meg til det punktet, for den setningen måtte bli sann. Og så plutselig, og jeg forestiller meg hvordan det skal være hele tiden. Altså en følelse av frihet, eller en følelse av at noe ser på taket, eller noe sånt. Men det var bare, det var en sånn overskridelse. Men nå føles det mye bedre. Den her var jo fantastisk. Tusen takk skal du ha. Altså, så vil jeg jo så sige, siden nu hedder min kamp, og jeg lige har spurgt med sådan en sportsjournalist, metafor, så vil jeg spørge, hvordan endte kampen så uopgjort, eller hvad? Det var et veldig vanskelig spørgsmål. Ja. Fordi, hvem er det egentlig, der har spillet, kan man spørge? Det er faktisk det, som han brugte. Det er slutningen her. Nu skal vi lige passe på, at der ikke er nogen, der får noget i hovedet her. Der er kunst til stede, og der er fotografer og så videre, men må det ikke det går, hvis jeg nu sigter opad her. Sådan. Jeg tager en lille smule. Det er sådan noget tilbage, sådan at du bare sådan ud over publikum. Skål og tillykke med det. Skål, tak for det.